Dosseren. Det var det vi kalte den. Dosseren, det var min første elv. Den mørke, litt stinkende elva som fløt ned i krattskogen langs E18. Gjennom nybyggefeltet i Asker. Lukk øynene og kjenn lukta. Dosseren var en av våre favorittplasser. Med frodig jungel, med hyttebygging, flåtebygging, av materialer som vi enten hadde fått eller som hadde rappet på en av byggeplassene. Blåserør som vi laget av planter som vokste langs elva. Jeg visste aldri hva det het, men jeg tror det var et eller annet med sløke. Rognebær med ammunisjon nok til en hel Napoleonskrig. Plumping kommer stinkende hjem, våt til kjeft. Dasseren den har nå gravd ned. Lagt i rør, og all kantvegetasjon er borte. Min neste store elv, det ble Janselva. Janselva som strekker seg fra Østmarka, altså gjennom Østmarka, fra Lutvann, Nøklevann, og gjennom et skogbelte ned til Oslofjorden. Og deretter, så skal vi se om vi får flyttet litt. Nå skal vi se, nå flytter seg på skjermen, men ikke... Greit, det bare... Skal vi se? Sånn, da prøver du på nytt. Vi prøver på nytt. Skal vi se. Sånn, ja. Sånn. Janselva, ja. Et møte med en spesiell person, en som heter Thor Holtan Hartvig, gjorde stort inntrykk på meg. Han er også kalt Osloelvenes far. Og han vekket oppmerksomheten rundt elvas natur- og opplevelseskvaliteter. Press fra utbyggere truet elva, og med stort lokalt engasjement og bistand fra en ung jente, eller en ung kvinnelig politiker i Oslo, jeg tror det var Trine hun het, så sikret vi et 100-meters belte langs elva fra fjord til skog. I dag så er Janselva et eventyr, med rikt dyreliv og spennende opplevelser for turgåere, for skoler og for barnehager. Mange av dere kjenner allerede Norsk Friluftsliv, som er en paraplyorganisasjon for norske frivillige friluftsorganisasjoner. Vi har over 900 000 medlemskap, og vi har 17 organisasjoner som er tilsluttet til oss, med over 5000 ulike lag og foreninger over hele Norge. Vi jobber alle med opplevelsesglede i natur, og vann er helt sentralt i friluftslivet og for våre organisasjoner. Fjorder og kystlinjer og elver og vann og fossefall, snø og breer, de gir et grunnlag for et godt friluftsliv og for attraktive naturopplevelser. Fiskemuligheter, seiling, padling, roing, skøyteturer, skigåing, attraktive turopplevelser og mye annet. Vann og vannkvaliteter er derfor helt sentralt i friluftslivet. Og jeg tipper vel også at en del av dere bruker en del av deres fritid eller ferier i nærheten av vann. Stemmer det? Ja, her er det mange som nikker og rister på hodet. Det er godt. Gjentatte undersøkelser viser at tilgang til natur er et dypt forankret behov i folkesjela. Og få steder tiltrekker oss så mye som vann, eller ferdsel langs vann, eller på vannet. Det kan være en kyststi, og det kan være en strand eller en knaus, eller kanskje gå med vadestøvler med fiskestanger i en elv, eller padle over stille vann, eller ned et forrykende stryk. Det er slik vi drømmer om, og det er slik vi vil ha det. Ingen eier vannet. For få sekunder siden så var det ikke der, og om noen sekunder så er det også borte. Det skifter form, temperatur etter temperatur og årstid, og det lar seg bare midlertidig fange. Det er kanskje derfor vi er så fascinert av det. Å gi mennesker tilgang til vann er en viktig del av arbeidet med å tilrettelegge for friluftsliv. Og derfor er det heller ikke tilfeldig at også regjeringens stortingsmelding om friluftsliv
og regjeringens handlingsplan for friluftslivet i 2018 har bilde av vann på forsiden. Her ser dere litt av aktivitetene, og jeg er sikker på at vi kunne lagt til mange, mange flere også. Men aktiviteter på og ved vann, det betyr veldig mye for mange av oss. Og her ser dere også handlingsplan for friluftsliv, den ligger foran. Den kom jo i fjor med bilder av vann på forsiden, og vi ser også stortingsmeldingen som kom i 2016. Så også myndighetene har oppfattet at aktivitet sammen med vann betyr veldig mye for livskvalitet for nordmenn. Og dette bildet har vi også sett før i dag. Det er ikke mye sol og varme som skal til før strender og badeplasser fylles opp av solhungrige mennesker som er på Sørenga i Oslo. Og det er også interessant å merke seg, da, det er av og til spennende å lese boligannonser, at de dyreste tomtene og husene de finner vi også langs vann. Der er det lys, der er det utsyn, og der er også sted for rekreasjon. Og vannopplevelser, det gir velvære og folkehelse. Vi brukte 150 år på, gjennom turistforeningen, å bygge opp en serie med 500 hytter i fjellet. Vår drøm nå i Norsk Friluftsliv er at vi skal bruke 15 år på å bygge opp et godt hyttenett langs kysten. Slik at mange, mange flere nordmenn kan benytte kystledhytter, både i regi av Turistforeningen, Friluftsrådene og mange andre, uten at de har millioner på egen bankkonto. Billig, tilgjengelig ferie, rekreasjon, overnatting og opphold langs kysten for folk flest. Det er det vi ønsker oss og drømmer om. Og det trenger heller ikke være vanskelig eller avansert å gi barn store opplevelser. Her så ser dere ungene i Stemland gårdsbarnehage i Valnesfjord i Fauske kommune, som er ute på tur. De har ikke utetid på kalenderen, for de er stort sett bare ute, de. De bruker friluftslivets uke her, hvor de er ute, for å samle inn vannprøver, lete etter liv i fjæra og sile vannet for å se hva det inneholder. Vi skal heller ikke glemme å nevne at i 2019 så er det villaksens år. Internasjonale organisasjoner har vedtatt at dette året skal være laksens år, hvor vi her i Norge også skal fremme villaksen i et positivt perspektiv og se på villaksens utfordringer. Og det trengs virkelig. Vi vet alle sammen gjennom utallige nyhetsoppslag at vekst i rømninger fra oppdrettsbransje og lus er en stor utfordring. Og vi har ikke inntrykk av at utfordringen med rømming og trussel mot genetisk utvanning blir tatt på alvor. Og problemene med dette, det blir jo ikke mindre med den planlagte veksten som Norge ser for seg i oppdrettsnæringen. Vann, det har vi mye av i Norge. Så mye at vi historisk sett har tatt det for gitt. Vann, det er noe vi bare kan kaste søppel i, ikke sant? Slippe ut kjemikalier og forurense. Det er jo borte. Ute av syne, ute av sinn. Det farligste er kanskje ikke det vi ser, men kanskje det vi ikke ser og ikke smaker og ikke lukter. Og nå i det siste så har blant annet medisinrester blitt en av de tingene som det blir satt fokus på. I Europa så har presset på vann som ressurs vært mye større, og det har også gjort at deres miljøkonsekvenser er blitt tydeligere. Og EU har derfor tatt litt mer tak enn det vi historisk sett har gjort i Norge. Og det er derfor et tankekors at det måtte et EU-direktiv til før vi på alvor tok fatt i våre egne vannutfordringer. Og i denne sammenhengen så håper vi også at EU følger nøye med på hva vi gjør i Norge. Vannkraft, det er en annen utfordring. Det har også vært nevnt flere ganger her i dag. Ikke bare for villaksen, men også for andre deler av elvenes økosystem. Det er mange viktige ting som har vært sagt om vannkraft og vilkårsrevisjoner. Og vi må jo erkjenne at vi må ha vannkraft. Men det må være en balanse mellom vern og bruk, og det er krevende å få til. Natur- og miljøbarometeret, det er en undersøkelse som vi kjører her hjemme i Norge hvert tredje år, sammen med blant annet Miljødirektoratet. Og her er noen tall fra 2017, som det var forrige runde. Her ser vi blant annet at det er skepsis til videre utbygging av norske uberørte vassdrag. Det er kanskje ikke så rart. Og videre også,
Nær 9 av 10 mener at det bør pålegges miljøtiltak blant kraftprodusenter for å bedre miljøet. Og dette er nok et signal om at det å bevare de norske vannressursene, det er viktig å tenke på, og det er ikke ønske om å utnytte vannressursene til energiproduksjon fullt ut. Når vanndirektivet kom i Norge i 2017, så tenkte vi, dette her er jo fantastisk. Tenk at vi nå skal få en helhetlig vannforvaltning fra fjell til fjord, og alle sektorer skal delta, og brukerinteresse kan også være med og medvirke. Og vi skulle organisere det etter nedbørsfelt i stedet for tradisjonelle fylker og kommuner. Og så skulle vi til og med få juridisk bindende miljømål. Det var jo kjempebra. Og så til og med så skulle jo veldig mye av dette være på plass innen 2021. Ja. Vi heier selvfølgelig på vanndirektivet, og vi skjønner også at en del ting tar tid å gjennomføre. Men vi må også ta inn over oss at det er kanskje ikke alle som har skyndet seg like mye som kanskje vi burde for å komme i mål med de tiltakene som er helt nødvendige. Vi ser også at det er helt nødvendig med at vi ikke bare tenker vannplaner isolert, men at dette også må kobles opp mot kommunenes arealplaner. For det er der slagene står, ikke sant? Det er jo når kommunene regulerer arealene sine, gir tillatelser eller ikke gir tillatelser. Og det er ofte de små bit-for-bit-utbyggingene som kommunene også har kontroll på, som i sum blir de mest truende. Gode lokale arealplaner er derfor viktig for å forebygge konflikter også mellom ulike samfunnsbehov. Og Norsk Friluftsliv, vi har blant annet sammen med Sabima og Samarbeidsrådet for naturvernsaker, vi har jobbet for å få kantvegetasjon satt på dagsorden. Dere så en liten film innledningsvis med det som tema. Og forvaltningen av kantsoner, for det er jo avgjørende for mye av livet i elva. Og likevel så har de færreste kommuner greie på hvor viktig det er at de regulerer kantsonen og fastslår bestemmelser om bruk av vern. Medvirkning var et stikkord for vanndirektivet, og det er kjempeviktig. For hvis ikke vi får involvert befolkningen i både arbeid og tenkning rundt dette med vann og hvordan vi skal forvalte det på en god måte, så skjer det ikke så mye. Men vi har jo en utfordring, blant annet språket. Bare jeg har hørt på en del av de innleggene her. Jeg har forresten hørt veldig mange gode innlegg som jeg har hørt her i dag. Men det er også et stammespråk som vi snakker. Som, ja, altså naboene mine, de hadde jo, jeg hadde sett rett inn i lillehjernen på dem. Altså hvis jeg hadde forsøkt å snakke om gøtt og gøpp og jeg vet ikke alle disse rare uttrykkene. Vi må gjøre dette forståelig. Vi må kommunisere utfordringene, både industrien og næringen og miljøbevegelsen. Vi må kommunisere på en måte som gjør at folk kan knytte det opp til sin hverdag og sine liv. Da kan vi klare å få engasjement. Da kan vi få avisartikler. Da kan vi få folk som kan sitte på trikken eller bussen også og diskutere. Ok, hva synes du? Hva skal vi nå prioritere? Og det er sånne samtaler vi trenger. Vi ønsker oss også gode referansegrupper i flere vannområder. Gjerne med tematiske arbeidsgrupper og prosjekter i tillegg. Det er viktig. Og for medvirkningen så er vi også veldig glad for samarbeid med Miljødirektoratet. Vi synes dere på mange måter gjør en veldig god jobb. Vi takker også for støtten til at vi kan ha to vannkoordinatorer. De sitter der borte, som bidrar veldig mye til å skape engasjement, både blant organisasjoner, lag og foreninger, og også få i gang debatt rundt omkring i Norge. Det er bra. Det er det trenger vi mer av. Ja. Det tar tid. 2021 var kanskje ikke så realistisk mål. Og det er fortsatt en stykke vei igjen. Og det er mange rapporter som har vært skrevet, og det er mange rapporter som kommer til å bli skrevet. Men jeg må jo si, jeg er jo litt rastløs og litt utålmodig av meg, så jeg tenker jo innimellom, det får det være en måte på. Vi er bekymret for at mål og ambisjoner at de stadig flyttes på og utsettes. Problemene blir ikke mindre av å flytte eller utsette ting. Tvert imot, de kan kanskje bare bli enda større. Vi har fortsatt en del klatring igjen, men vi er nødt til å skynde oss for å komme i mål. Så, hva skal vi da gjøre?
Vi mener at det viktig at vi må holde ambisjonene oppe. Og for å få de fleste vannforekomster til å nå miljømålene sine så fort som mulig. Vi mener også at det viktig at unntak og mindre strenge miljømål må ikke misbrukes, fem minutter, flott, i stor skala, som fører til tap for våre barn og barnebarn. For det jo de vi nødt til å tenke på. Generelt om miljøinnsats, det så mange indikatorer som peker på at både miljø- og klimamessige utfordringer, det så mange indikatorer som tyder på at både miljø og klima i kraftig ubalanse. Og en skal være veldig modig, den som kjemper for å begrense tiltak hvor målet å prøve å fortsette som før. Vi nødt for å bli et lag sammen. Industrien, landbruket, miljøbevegelse, energiproduksjon. Vi nødt til å bli et lag som finner gode løsninger sammen. Og vi må bli enige om at målet ikke skal være kortsiktig profitt, men målet skal være, uansett hvem vi og hva vi gjør, at våre barnebarn og våre oldebarn kommer til å skryte av oss og den innsatsen som vi gjorde i vår tid. Takk.